Til daglig så er jeg barnehagelærer, men på kveldstid så er jeg sanger og driver en jam i Oslo sammen med gode venner. Og jeg har vel drevet mer musikk før enn det jeg har gjort de siste 4 årene, for da har jeg studert til å bli barnehagelærer. Så nå har jeg savnet musikken litt. Dette er kanskje en måte å lure det litt inn igjen da. Og jeg håper de 100 som sitter der er greie med meg og blir med å synge og gi meg energi, sånn at det ikke blir så skummelt som jeg er redd for at det blir. Ja, det her kan bli en ballade. Neste deltaker må altså få over 59 poeng hvis han skal være med videre. Kanskje er det 80-tallet eller 90-tallet? Ja, jeg kunne godt tegne en 80-tallet nå. Det hadde vært kult. Litt sånn mektig. Ja. Hallo? Nå skal jeg synge litt for dere. Jeg skal synge en av mine favorittlåter. Men den trenger litt kor. Så det er veldig hyggelig om noen blir med. Nå er jeg veldig spent. Pust nå. I'm gonna make a change for once in my life. Det er mange som digger allerede. It's gonna feel real good. I'm gonna make a difference. Gonna make it right. Come on.